første steg ut i den store verden og ut i gresset. 24. juni 2017. Og røde tispa fra Johanna og Niron, som jeg må se på litt lenger. Når jeg tenker å selge hos Hockproxy. Oi, så spennende. Hun begynte å bli trøtt av det samme, så hun skal ta hosa inn. Og få sove. Lamme. Og Jan er inne i lamme de andre.